Så skal vi sette på et pulsbelte som måler all aktiviteten din. De skal filme meg mens jeg leker. Det en slags test eller noe. Kjetil skal gjøre det samme som Sara gjorde i skolegården, men for at testen skal bli rettferdig, må vi oppskalere alle aktiviteterne til voksen størrelse. Når det gjelder å skalere opp treningsmotstand, så finnes det flere måter å gjøre det på. Vi valgte å gjøre det proporsjonalt, så hvis Sara løfter x prosent av sin kroppsvekt, så må Kjetil løfte tilsvarende av sin kroppsvekt. Det ser jo ikke så veldig slitsomt ut akkurat nå. Dansing jeg dårlig på. Hoppe tau jeg veldig god på. Det gjorde jeg mye da jeg var liten. Det ser ut som jeg har fått min helt egen skolegård i voksenstørrelse. Hei, velkommen Kjetil. Hei, guys. Dette er Sara. Hei, Sara. Kjetil. Og i dag skal du være Sara. Det er det kuleste skoet enn noen har hatt. Synes du om det er Sara? Ser det bra ut? Ja, ser kanskje litt strang ut. Ok, du skal ta en 1,5 runde før han skal inn i midten og turne. Og så går du ned i spagat. Ja, det blir med det. Ok, vi skal opp i slengprøve. Bamse fra i bakken. Bamse, kom igjen, da. Han må løpe 90 skritt, så tilbake til trappa. Hvor mye veier du, da? Herlig! Det er skitt, du! Og bommer. Ok, da legger vi stivhengs. Der er han faktisk opp i 98% av makspuls. Opp i 98 i puls, det er greit. Dette har du gjort før, hva? Kjempebra! Går den på med sekken og inn. Ok, da ringer det inn. Husk sekkene. Det var slitsomt, altså. Jeg synes Bamse hoppet her var overraskende tungt, egentlig. Hun har mye bedre trent enn meg.